Jeg skal altså snakke til dere I dag om ekteskapet, og I utgangspunktet så hadde jeg tenkt til å snakke mest om mannens rolle I ekteskapet, men når jeg forberedt meg så lander jeg mer på å snakke generelt om ekteskapet, og så tror jeg at siden Bibelen snakker om et spesielt ansvar for ekte menn, og spesielt da å elske sin hustru, så det på en måte spesielt ekte menn, men det samtidig til alle. Og her så sitter det jo der kommer det straks der. Her så sitter det jo både gifte og single. Så jeg forstår at det på en måte forskjellige livssituasjoner preger selvfølgelig. Men jeg husker for stund tilbake siden når Håvard og Ragnhild skrifte seg, husker jeg Håvard, han var på en måte som en svamp som ville ta til seg alt av ekteskapsråd. Og jeg synes det var fascinerende å se hvor ivrig han var, og det jo naturlig når han rett før han skal gifte seg. Jeg forstår at når, hvis han ikke der, så ikke sikkert han like ivrig som Håvard var da. Men jeg tror likevel det noe vi kan lære av dette her. Jeg tror både gifte og single kan lære av det som vi skal se på I dag. Da I hvert fall mitt håp. Så jeg tenkte bare å snakke om den type kjærlighet som redder ekteskapet. Det det som jeg på en måte satt som en overskrift I dag. Så jeg skal snakke om kjærligheten, sånn som da, spesielt opp mot ekteskapet. Og da vil jeg jo minne om at når jeg snakker om det, og når vi snakker om mye utenfor Bibelen, så gir vi det samtidig som flere var inne på allerede I dag, som ikke perfekte mennesker. Det på en måte som Paulus sier I Filipperne 3, vers 12, ikke så at I alt har nådd dette, eller allerede fullkommen. Han erkjenner at han er ikke der han på en måte burde være, han ikke synd, for han ikke perfekt. Det erkjenner jeg også, og det gjelder absolutt for meg også som ektemann, og jeg skal snakke om det her. Samtidig så sier han videre I vers 12 der I Filipperne 3, men jeg jager etter det for å kunne gripe det, fordi jeg selv grepet av Kristus, Jesus. Da tenker jeg en fin innstilling for oss å ha, erkjennelsen av at vi når ikke opp sånn som vi burde, vi ikke synd, for vi ikke perfekt, men da helt oss ikke vekke fra å jage etter det. Det helt ikke oss vekke også for I ekteskapet, jage etter kjærligheten, jage etter å være mer den ektefellen som man kalt å være I ekteskapet, og som single, til å bli mer og mer forberedt til ekteskapet, hvis det Guds vilje for ditt liv. Og jeg vil at du som single I dag, at du bare ser for deg, hvis du nå hadde truffet din perfekte, den som hadde vært perfekt for deg, så hadde dere blitt godt kjent og tenkt at nå var alt på plass, dere passer helt perfekt sammen, og så blir dere forlovet, og så gifter dere, det kan være et flott bryllup. Og så lever dere som gift, og ting begynner som går bra. Og så, når tid går, så kommer problemene. Så kommer kranglingen, så kommer hverdagen, og så merker en at en ikke lenger så forelsket som en var. En kjenner ikke så mye på den kjærligheten. Og så kjenner en kanskje mest på at dette her føles som et fengsel, dette kan være tungt. Den realiteten der, det en realitet for veldig mange I dag. Veldig mange som begynner veldig godt. De I hvert fall veldig forelsket. De gira. Og så ender ekteskapet på en veldig dårlig måte. Du kan ta neste slide. I dag så I Norge så det sånn at 4 av 10 ekteskap ender I skilsmisse. Cirka da. Så det utrolig mange ekteskap som, altså der en har begynt, I hvert fall med gode motiver, en har begynt på en måte bra, en har hatt gode tanker om dette her, en har vært motivert, vært innstilt at ekteskapet skal gå bra. Men så går det ikke så bra, så ender det gjerne I skilsmisse, som I mange tilfeller det, så kanskje ender det ikke I skilsmisse, men en helt ut, akkurat, bare for å holde ut, bare for å holde maske I møte med venner og familie, eller fordi at det blir for vanskelig å skille lag også med tanke på unger og sånne ting. Så helt den ut I ekteskapet, men det ikke noe mer enn da.
Det er et ekteskap som går på krykket, så vidt det går. Og det er heller ikke et godt ekteskap. Det er heller ikke et ekteskap etter Guds vilje, at det er sånn at han akkurat holder ut. Dessverre så er det sånn for mange at enten så ender det i skilsmisse, eller så ender det i et ekteskap som ikke egentlig er helt etter Guds vilje. Og så kan vi også spørre oss, med tanke på de ekteskapene da, som enten ender i skilsmisse, eller ender på en veldig dårlig måte likevel, at den akkurat heller ut. Hvor mange av de som gikk inn i ekteskapet, tror dere hadde forventet at det skulle ende på den måten? At ekteskapet skulle ende i en skilsmisse, eller bare i et veldig dårlig ekteskap som akkurat holder ut? De fleste tenker ikke sånn. De fleste forventer jo ikke at det er da som skal bli realiteten, at det er sånn ekteskapet virkelig skal bli. Så da er spørsmålet, hvordan kan det da, eller hvorfor skjer det da likevel? Og hvordan kan vi unngå at det blir realiteten? Hvis du er single i dag også, og du ser frem til et ekteskap der fremme, hvordan kan du unngå at det blir realiteten? Hvordan kan du unngå et ekteskap som ikke er Gud til behag? Hvordan kan du ikke bare unngå da, at det blir et sånn dårlig ekteskap, eller at det ender opp i skilsmisse, men hvordan kan du faktisk få et godt ekteskap? Fordi det er det vi ønsker. Vi som er gift, vi ønsker et enda bedre ekteskap. For de som ikke er gift, men vi vil bli gift, de ønsker også et godt ekteskap. Både for sin egen del, fordi det er det som er godt for oss. Vi som er kalt til å gifte oss, vi er kalt til å leve et godt ekteskap i harmoni med hverandre. Men også fordi det er til ære for Gud. Et ekteskap der som er preget av synd og kjødelighet, der han ikke elsker hverandre, det er et ekteskap som ikke er til behag for Gud, det ærer ikke Gud. Og jeg tror også når verden ser rundt på kristne, og de ser ekteskap som skrante, som ender med skilsmisse, eller bare de ser at dette her er et dårlig ekteskap, her er det mye krangling, det er ikke noe varm kjærlighet der blant de. Så sier det noe til verden også, og sier noe om hvem en tror på, hva en tror på. Så det er utrolig viktig også, som en vitnesbyrd for verden, er verden som ser på oss, og vi snakker om en kjærlig Gud, vi snakker om en frelser som elsker oss, og som har en så grenseløs kjærlighet for oss, og vi kaller det å være hans etterfølgere, og så ser det på livene våre. Og selvfølgelig, vi er ikke der vi burde være noen av oss, men likevel, de som er preget av mye kjødelighet, de var nære Gud på en spesiell måte også. Så hvordan kan det egentlig skje da? Hvordan kan jeg få et godt ekteskap som ærer Gud, som er til behag for han, og som er til det gode for oss, og som også forkynner bildet med Kristus og menigheten, som vi har sett på tidligere i Efesene 5, som viser Jesu kjærlighet for menigheten, sånn som vi kalt å vise. Hvordan kan det være en realitet i ekteskapene? Vi kan ta neste slide. Alle er egentlig enige, både kristne og ikke-kristne, om at kjærlighet, det er på en måte nøkkelen. Det er det som er nøkkelen til et godt ekteskap, det er det som er nøkkelen til et godt samfunn på mange måter. Men spørsmålet er egentlig, hva slags type kjærlighet er det snakk om? Hva slags type kjærlighet er det som redder ekteskapet, som gjør et ekteskap til et godt, velsignet ekteskap? Kulturen i dag snakker kjempe mye om ekteskap. Nei, de snakker veldig mye om kjærlighet. I sanger, i media, på andre måter. Kjærlighet er noe som alle er for, men spørsmålet igjen det er hva slags type kjærlighet. Så det er det jeg vil at vi skal se på i dag. Jeg vil at vi skal se på litt hva Bibelen sier om kjærlighet. Jeg trekker frem egentlig først og fremst to sannheter om Guds kjærlighet, og den kjærligheten vi er kalt til å bli preget av. Og jeg tror at det er en type kjærlighet som virkelig får enorme konsekvenser for ekteskapet. Og hvis det er en kjærlighet som får preget oss, vi som er gifter i dag, så vil ekteskapene bli gode. Da vil det bli et godt, salig ekteskap. Og for dere som ikke er gift, men som ser frem til det, hvis de to tingene her får preget dere allerede fra nå av og videre også, så kan dere også mest sannsynlig se frem til et godt ekteskap. Men er de to tingene ikke der til stede, så kan jeg virkelig ikke forvente et godt ekteskap. Kan ta neste slide.
Jeg vil at det første vi skal se på, det om hva slags type kjærlighet som fører til et godt og hellig ekteskap. Det en kjærlighet som innebærer at en elsker sin ektefelle ut fra ektefellens behov. Og ikke bare sånn som en selv ønsker å elske sin ektefelle. Hvis vi tenker på bildet med i forhold til frelsen, at Gud elsker oss, han har vist sin kjærlighet, sin store kjærlighet til oss. Men hvordan gjorde han det egentlig? Gjorde han det med bare på en eller annen måte gjøre noe sånn veldig kult på himmel, gjøre noe voldsomt mirakuløst, og så sa han til oss, jeg elsker dere så utrolig mye. Han gjorde det ikke egentlig på en spesiell kul måte, eller på en sånn og sånn måte. Men han ga oss nettopp det vi trengte. Og det et viktig poeng med kjærligheten også, at Gud, når han elsker oss, så ga han oss akkurat det vi trengte. Han oppfylte våre sanne behov. Han ga oss sin sønn Jesus for å dø på korset for våre synder, så at vi som hadde synder som fortsatt synder, at vi kunne gå fri. Så han ga oss egentlig akkurat det vi trengte. Han ga oss en frelser, det trengte vi virkelig. Han kunne gitt oss bare en morallærer, bare en som hadde gode tips, gode råd til oss. Og da hadde det vært kjempeflott, men vi trengte mer enn det. Vi trengte mer enn en morallærer, en som ga oss gode råd for livet. Vi trengte en frelser. Og det var da han ga oss. Han visste hva vi trengte. Og sånn er det i ekteskapet også, at vi er kalt til å gi det den andre trenger. Vi er kalt til å oppfylle den andre sine behov. Og det kan allereres i fullstendig grad. Hvis vi tenker på Gud, så er det Gud den eneste som virkelig kan oppfylle alle våre sanne behov. I Salme 23, som jeg kjenner godt til, så leser vi at Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Så når Herren er vår hyrde, da mangler vi ingenting. Og selv om ekteskapet, det ikke kalt å være en plass der de ulike ektefellene skal liksom oppfylle alle de andre sine behov, så er vi likevel kalt til å oppfylle de behovene som vi kan oppfylle. Vi er kalt til å fylle vår rolle som ekte mann, som hustru, og oppfylle de behovene som vi kan oppfylle ved Guds nåde. Så det er det første aspektet ved kjærligheten, som tror jeg er utrolig viktig for ekteskapet. I forhold til Gud og vår kjærlighet for Gud. Hvis jeg hadde sagt at jeg elsker deg Gud, jeg elsker deg, så derfor så faller jeg ned framfor dette treet og bare tilber dette treet, da hadde det vært helt tragisk. Da hadde det ikke gitt noe mening. Det er en slags selvvakt gudsdyrkelse da. Hvis en sier at en elsker Gud, og så utfører han den kjærligheten på sin egen måte, sånn som Gud ikke har sagt det. Og jeg tror at litt på samme måte som selvvalgt gudstyrke, altså kan være et problem, kan være egentlig et problem for oss også, selv om vi ikke er på den måten der, så kan det være litt problem også i ekteskapet. At en kan, som ekte mann eller hustru, en kan på en måte ha sine måter å vise kjærlighet på, og så er det ikke sikkert at det er den måten som din ektefelle oppfatter kjærlighet på. Det er ikke sikkert at det er det som en virkelig oppfatter som kjærlighet. Så derfor er det så viktig at den vet hvordan den andre oppfatter kjærlighet, at den elsker den andre på den måten. For da å ikke gi kjærlighet på den måten som ektefellen din trenger, det blir på en måte litt som om at hvis han hadde hatt et sultende barn her, så hadde han bare gitt av barnet vatten. Kjempeflott med vatten. Jeg trenger vatten, men jeg trenger mer enn dag. Sånn er det i ekteskapet også. Det kan være mange flotte ting en kan gjøre i ekteskapet. En kan vise kjærlighet på mange flotte måter. Men hvis du ikke gir ektefellen din det ektefellen trenger, så er det også begrenset virkning. Så det er spørsmålet, når vi vet da at okay, Gud han har elsket oss på en sånn måte at han har gitt oss det vi trenger, og i ekteskapet som vi har kalt til å på mange måter eksemplifisere det så langt vi kan, vi har kalt til å gi det den andre trenger i ekteskapet. Hvordan kan vi egentlig gjøre det? Hvordan kan vi på en riktig måte oppfylle ektefellen sin sanne behov?
Jeg tror at det første for å kunne gjøre det, det at vi trenger virkelig å snakke sammen i ekteskapet. Det store problemet i ekteskapet som jeg tror både de som gift har fått kjenne på, og de som ikke gift, men som kommer til å bli gift, de kommer til å få kjenne på det, det kommunikasjon. Utfordringen med å snakke godt sammen, sånn at de virkelig forstår hverandre. I 1. Peters brev, kapittel 3, vers 7, så står det noe spesielt ekte menn, som egentlig gjelder hustruen også. Så skal også dere ekte mann leve med forstand sammen med deres koner som det svakere kar. Vi er kalt til å leve med forstand sammen i ekteskapet. Vi er kalt til å forstå den andre og kommunisere godt med den andre, sånn at de virkelig kan elske sin ektefelle, sånn som ektefellen trenger det. Så det er kalt det. Og spørsmålet da er, ok, hva er det på en måte ektefellen vår trenger? Det kan være utrolig individuelt. Men likevel så er det en del ting som går igjen. Jeg kan ta neste slide. Jeg bare lister opp noen ting her. Sikkert en del av dere som har hørt med denne boken til Gary Chapman, som hette Kjærlighetens fem språk. Mange som har hørt om den. Ja. Og en del av det jeg lister der. Han lister opp altså fem måter en kan måte oppfatte kjærlighet på, og som en også kan vise kjærlighet på. Og hans tanke er litt den at mye av problemet i ekteskapet i dag også, er at den viser ikke kjærlighet på den måten som den er kalt til å vise kjærlighet på, altså sånn som den andre oppfatter kjærlighet. Tid. Det er som ene måten at den viser kjærlighet gjennom å bruke tid sammen i ekteskapet. Det er jo en kalt til alle sammen uansett. Det kan være forskjell på hvor mye tid den enkelte trenger, føler den har behov for. Men alle er kalt, eller alle trenger tid sammen. Har den ikke tid sammen i ekteskapet, så har ikke den virkelig tid til hverandre, og da blir det ikke et godt ekteskap. Kanskje har dere hørt det blir sagt, hvis det er noen som sliter virkelig ekteskapet, eller det er skilsmisse, så har du kanskje hørt det sagt, at vi bare er vokst fra hverandre. Og det tror jeg er noe som en ofte sier, hvis en virkelig ikke bruker tid sammen. Hvis en ikke har fellesskap sammen, så vil en nok på mange måter vokse fra hverandre. Det kan være andre ting som tar fokus. Det kan være gode ting også som tar fokus. På samme måte som en trenger å bruke tid med Gud, og det kan være gode ting som drar oss vekk ifra Gud, sånn kan det også være i ekteskapet, som gjør at den blir dratt vekk ifra sin ektefelle. Det kan være jobb, bruker mye tid på jobb, kjempebra med jobb, men det kan bli for mye. Det kan være hobbyer, det kan være andre venner, det kan være annen familie. Det kan være all slags gode ting, gode hensikter, men det trenger fortsatt tid sammen i ekteskapet. Og da trenger en ekstra mye når en får barn også. Når barna også tar mye tid, og han føler at det er kanskje trang timeplan for før av, så trenger han å sette av tid sammen. Så det er det første tingen. Og så den andre tingen som også Gary Chapman nevner i boken sin, det er gaver. At den kan også vise kjærlighet gjennom å gi gave. Det er noen som kanskje har det som et spesielt kjærlighetsspråk, at da å få en fysisk gave, da kan vi oppleves på en spesiell måte som kjærlighet. Og det er noe som man kan ha i lang, lang tid, som man kan se tilbake på, som man kan bare minnes at det var da ektefellen min ga den til meg og viste kjærlighet til meg. Så det kan være en ting. Og så også fysisk berøring eller fysisk kontakt, både vanlig som man gjør det offentlige, med holde henne, riktig ord. Og så kan det også være på seksuelle områder. Fysisk kontakt på forskjellige måter. En trenger fysisk kontakt og ekteskapet, selv om det kan vise seg på forskjellige måter. Det kan være et behov som en, eller det er et behov som en uansett har, og som også er viktig, en viktig måte å vise kjærlighet på. Jeg tror at i mange ekteskap, så er det sånn at den kanskje når årene går, så vokser den på en måte fra hverandre også på den måten. At den ikke viser kjærlighet gjennom fysisk berøring. Men det er også en viktig del. Og så tjeneste også, som er en måte en også kan vise kjærlighet på.
med å tjene den andre. Jeg husker rett etter jeg og Anne hadde fått Marie-Lise etter hun var født, når hun var en liten baby. Da hadde Anne hatt en ganske hard fødsel. Hun hadde mistet en liter blod i fødselen og var skikkelig sleten. Og så de som har hatt unger, de vet at første døgnet er ganske harde. Da er det mye våkentid om nettene. Og da husker jeg var på en måte så innstillt på, ja, om natten, da er det jo sånn at ungen skriker, så trenger bare melk. Jeg har ikke melk å gi til den babyen, så jeg sov videre. Sånn tenkte jeg spesielt den første tiden, og Anne ble veldig, veldig sliten. Jeg tenkte, er det veldig behagelig å ligge her og sove, og jeg kanskje gir melk, det er du som må ta deg av babyen. Så der var det et dårlig eksempel for min side, et eksempel på der jeg ikke tjente min kone. Fordi jeg var mer opptatt av min søvn, mitt velbehag, og kunne unnskylde det rasjonelt sett også. For det var nok ikke alltid babyen bare ville ha melk, men kanskje også bare ha kroppskontakt. Så da å tjene det andre er også viktig del av det. Og da går det på måter som kanskje han ikke alltid har lyst til å gjøre. Altså, jeg hadde ikke spesielt lyst til å stå opp med å gå med babyen når babyen skrek. Kanskje hadde du ikke alltid så lyst til å ta oppvasken, så lyst til å gjøre de tingene. Men desto mer er det kjærlighet hvis du gjør det med godt motiv for din ektefelle. For du ønsker å tjene ektefellen din, og du ønsker å elske din ektefelle. Og det siste kjærlighetsspråket som Gary Chapman nevner, det er anerkjennende ord også. Det å bekrefte den andre, og gjerne takke den andre, nevne ting som en setter pris på den andre, enten det er det ytre eller indre, så trenger en ofte bekreftelse, en trenger anerkjennende ord også. Og dersom da stiller en helt av, så kan det fort være sånn at i ekteskapet at en tenker at ja, hvis du ikke sier noe positivt til meg, så er du gjerne ikke så veldig glad i meg da, så bryr du deg gjerne ikke så veldig mye om meg. Så derfor er det så viktig at en også faktisk setter ord på det, ikke bare antar at ektefellen sin vet det, fordi at du sa det, eller du sa ja i kirken for 10 år siden. Derfor er det viktig at du fortsatt gjør det den dag i dag, at du ikke glemmer det. Og så har jeg nevnt også en siste ting som jeg tror egentlig John Chapman kommer så veldig mye inn på i boken sier da, men jeg tenkte i hvert fall at det er viktig, det er noe behov vi har uansett, det er åndelig fellesskap i ekteskapet. Vi trenger ikke bare de allmennmenneskelige tingene her, som er de første 5 tingene som vi kan egentlig si at hvert ekteskap trenger og sånt, men vi trenger også den åndelige dimensjonen, vi trenger et åndelig fellesskap også i ekteskapet. Det kan vise seg på forskjellige måter. Det kan vise seg at en ber sammen, leser Bibelen sammen, leser andre gode bøker sammen, og ikke minst snakker om det sammen, snakker om hvordan den virkelig har det sammen også. Og jeg tror at det kanskje kan være lett for at en setter en sånn høy terskel på det, en tenker at kanskje som mann skal ta ansvar, en skal ha en skikkelig andakt, en skal gjøre på denne måten, men det er ikke poenget i det hele tatt. Poenget er ikke at du som mann må ha en andakt, poenget er ikke at du må være så mye teolog. Poenget er at dere har fellesskap med hverandre og fellesskap med Gud. At dere ber sammen, at dere leser sammen også, og snakker om hva det betyr for deres liv. Åndelig fellesskap er egentlig ganske enkelt på mange måter, men vanskelig på den måten at en må åpne seg for det andre og for Gud også. Så det innebærer bønn, bibellesing, lesing av andre bøker gjerne. Og så innebærer det også bare snarere seg til hverdagen at den hjelper hverandre, at den hjelper hverandre til å se livet, ekteskapet, alt fra Guds perspektiv. Jeg tror kanskje det er noe at ekteskapet er en av de store mulighetene til å vokse på en helt spesiell måte. Du har veldig stor mulighet til å vokse i helliggjørelsen fordi at du blir prøvd på mange måter. Du blir prøvd med tålmodighet, du blir prøvd i forhold til hvor stor kjærlighet du har til det andre og til Gud egentlig. Men så er det også en utrolig mulighet der til at din ektefelle kan hjelpe deg
i din helliggjørelse kan hjelpe deg til å se rett på livet ditt, på omstandighetene dine. Hvis det er noe på jobb, studie som er vanskelig, du kan gå og fyrte, du kan gå i dine tanker som kanskje kan være kjødelige. Og så ser jeg gjerne din ektefelle der, ser da at ting er ikke helt riktig. Hvis dere kjenner hverandre og lever godt sammen, så ser jeg det ganske fort. Og da har også ektefellen en god mulighet til å hjelpe deg, til å spørre deg selv, tenker du egentlig rett nå? Ser du på livet ditt, på dine omstendigheter med Guds øyne? Ser du med Guds perspektiv på livet ditt? Det trenger vi alltid, og det er noe vi får, sånn som Håvard er inne på, vi får det gjennom åndelig fellesskap i menigheten og med andre kristne. Og det er på en helt spesiell måte i et ekteskap der det er to kristne mennesker, fordi der er det to kristne som lever så nært på hverandre, en kjenner hverandre så godt, forhåpentligvis, det er i hvert fall målet at en skal gjøre det. Og så bruker en forhåpentligvis også så mye tid sammen, at det er helt naturlig at en jevnlig hjelper hverandre på den måten, at en jevnlig også trøster hverandre, formaner hverandre, på en enda jevnligere måte kanskje enn ellers i møte med andre kristne. Sånn har det vært i hvert fall for meg og for andre også, ekteskapet vårt. Mange ganger er det jeg som har tenkt feil på en måte. Jeg har syndet i mine tanker, og så får jeg hjelp fra Anne også. Så kan hun lyse opp i livet mitt og hjelpe meg til å tenke bibelsk. Så det var første aspektet ved den type kjærlighet som redder ekteskapet, den type kjærlighet som er kalt til å vise i ekteskapet. Og så vil jeg at vi skal gå videre til neste, kan du ta neste stadie. Den andre aspektet ved det, det er at den kjærligheten som er kalt til å vise ekteskapet, det er en kjærlighet som er ubetinget. Vi er kalt til å elske vår ektefelle ubetinget. Det finnes egentlig på mange måter to typer kjærlighet i verden, kan man si. Vi kan si at den ene kjærligheten, den er av verden, den andre er av Gud. Den ene kjærligheten er sann, den andre er falsk. Den ene kjærligheten leder til liv, den andre leder til død. Den ene kjærligheten er betinget, den andre er ubetinget. For en betinget kjærlighet, det er en kjærlighet som egentlig ikke er så veldig kjærlig i det hele tatt. Men Guds kjærlighet er ubetinget. Og det har vi også kalt til etterfølger i vårt ekteskap. Jesus snakker noe om det i Matteus 5, vers 46. Han snakker noe om hvordan hans disipler er kalt til å leve. I Matteus 5, vers 46, så stiller han spørsmålet. Om dere nå elsker dem som elsker dere, hva lønn har dere da? Gjør ikke også tollerne det samme? Hva er så spesielt med å elske deg som allerede elsker deg? Det er noe som verden også gjør. Det er noe som synder uansett gjør. Det er ikke noe spesielt med det. Det er ikke noe voldsomt rettferdig eller hellig med det. Det er helt naturlig menneskelig reaksjon. Liker noen deg, så liker du deg tilbake igjen. Det har dere sikkert merket også. Hvis noen har sagt noe fint til dere, hvis noen har gitt dere noe, da har du kjempelyst til å gjøre det tilbake igjen. Du har lyst til å se noe fint tilbake igjen. Du skal i hvert fall ikke kritisere det andre. Så du merker da at det er egentlig veldig naturlig, menneskelig i oss. Det gjør vi naturlig, uten at det krever så mye av oss. Det som derimot krever noe av oss, det er den ubetingede kjærligheten som Jesus kaller oss til. Den krever veldig mye av oss, på grunn av vår kjød. Men det er nettopp den kjærligheten som vi har fått av Gud, av Jesus. I Romerne 5, som jeg lister opp her, Romerne 5, vers 6-8, så leser vi noe om den ubetingede kjærligheten som Gud har til oss. Ifra vers 6 i Romerne 5. For mens vi enda var skrøpelige, døde Kristus til fastsatt tid for ugudelige. For knapt nok vil noen gå i døden for en rettferdig, skjønt for en som er god, kunne kanskje noen ta på seg å dø. Men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Det er på en måte grunnen til at vi er frelst, det er grunnen til at vi er her i dag, nettopp at han døde for oss, mens vi enda var syndere, på tross av det, på tross av at vi var ugudelige, så gir
Jesus da for oss og vise oss en sann, reell, ubetinget kjærlighet. Hadde ikke Jesus sin kjærlighet vært ubetinget, så hadde ikke vi blitt redda. Og hvis ikke kjærligheten mellom to ekte folk i et ekteskap er ubetinget, så vet jeg heller ikke om det ekteskapet kan bli redda. På samme måte. Ekteskapen er helt avhengig av ubetinget kjærlighet, og jeg tror at i det tilfellet der det skranter veldig, der det er i veldig liten grad i realitet, da skranter også ekteskapen i stor grad, når kjærligheten ikke er ubetinget. Og da viser det seg spesielt når din ektefelle synder mot deg, noe som kommer til å skje når du synder mot din ektefelle, så viser, altså, om kjærligheten din er ubetinget, det viser seg i stor grad i din respons da. Hvordan din respons virkelig er. Ubetinget kjærlighet, det viser seg i tilgivelse, overbærenhet, åpenhet, selv om det andre har syndet og kanskje gjort noe veldig dumt mot deg. Men kjødeligheten, den viser seg, altså den betinget kjærligheten, den viser seg i en bitterhet, en sinne, og en avvisning av den andre. Hvis den andre ikke oppfyller ens egne krav, den egentlig forventer av den andre. Og ja, det er noe som heter hellig vrede, og det trenger ikke alltid å være synd og kjødelig, og bli lei seg, og kanskje også til og med bli sint, hvis den andre har gjort noe veldig vondt mot den. Men likevel så er jeg først og fremst kalt til å vise tilgivende holdning til den andre, selv om den andre kan ha gjort noe veldig veldig galt. Spørsmålet er altså om en virkelig viser at en ønsker å tilgi den andre. At en tar imot den andre på tross av den andre sin uverdighet, på samme måte som Gud har tatt imot oss på tross av vår uverdighet. Vi kan ta neste slide. John Spurgeon har sagt at ekteskapet er ikke bare sukker, men nåde i hjertet vil holde borte det meste som er surt. Alle ekteskapet preger av utfordringer, av problemer, av vanskeligheter også. Men hvis vi er preget av nåden, hvis den nåden som vi har tatt imot preger våre hjerter, og vi lever den realiteten, så vil det drive vekk det meste som er surt. Og da vil ikke det som begynner, som er surt, som er, hvis den andre har gjort noe galt, da vil ikke det få fortsette videre i en slags negativ sirkel, sånn som det ofte blir gjort ellers. Så ubetinget kjærlighet viser seg i stor grad i tilgivelse, at den tilgir den andre. Fordi det er jo ingen av oss som klarer å gjøre det som vi burde ha gjort alltid. Vi er ikke perfekte, som du sa i begynnelsen. Og det er nettopp da vi er så avhengig av tilgivelsen, at vi alltid lever i dag. At det blir en realitet for vår liv og i vår ekteskap og fremtidig ekteskap for det som enda ikke er gift. Så forskjellen, hvis du tenker på godt ekteskap, dårlig ekteskap. Tenker vi kanskje at forskjellen ligger mye i at ja, er det gode ekteskapet, så er det sånn at de bare, stort sett bare elsker hverandre hele tiden, og er veldig gode mot hverandre og sånt. Mens er det dårlig ekteskapet, der ting går virkelig dårlig, det er hardt, så er problemet bare at nei, de elsker ikke hverandre sånn som de burde, de gjør ikke det de burde, og de bryr seg ikke på den måten. Men forskjellen er egentlig ikke først og fremst der. Forskjellen er på om ekteskapet er preget av en ubetinget kjærlighet som viser seg i tilgivelse eller ikke. Jeg tror det er mange ekteskap som spesielt i begynnelsen har begynt veldig dårlig. Det har vært mange fall, det har vært mange synder, det har vært mye dårlig kommunikasjon. Men nettopp fordi at den levde i tilgivelse, nettopp fordi at den tilga hverandre, og dermed viste ubetinget kjærlighet, så fikk da ekteskapet vekse i stedet for å bli brutt ned. For nettopp i da, hvis, altså en kan ha nærmest så mange problemer som bare da i et ekteskap, men begge to preger av en ubetinget kjærlighet ved at den tilgir hverandre, da kan egentlig ingenting ta knekken på da ekteskapet, hvis en virkelig ønsker å tilgir hverandre, en ønsker å leve en åpenhet, en ønsker en ny start, en ønsker å vokse i dette. Så det er egentlig den store forskjellen, som jeg ser det i hvert fall.
leven i den tilgivelsen, eller lar en ting som negativ, lar en synd bare få fortsette og fortsette. Sånn som det fort kan gjøre en negativ sirkel, hvis en ikke ønsker å tilgi. Hvis den ene har gitt en dårlig kommentar til deg, hvis den ene har hatt en negativ tone, så er det veldig lett å svare negativt tilbake igjen. Og så er det lett at det bare fortsetter sånn, at det fortsetter sånn. Det som er avgjørende for at en bryter opp for det, at en heller kan komme inn i en positiv sirkel, det er nettopp at en omvender seg fra det, at en tilgir den andre. Da kan også ekteskapet bli et godt ekteskap. Helt til slutt så tenkte jeg bare som en anvendelse til først dere single, som ikke er gift enda, som ikke har fått opplevd hvordan det er å være gift, men som kommer nok til å gjøre det i fremtiden. Min oppfordring til dere er egentlig først og fremst da å øve dere i kjærligheten også. Kjærligheten er noe en trenger virkelig å vokse i. Det er noe som en trenger å bli preget av når en ser Guds kjærlighet for oss, og så blir en preget av den i livet, sånn at en elsker andre rundt seg også. Fordi hvis du kjenner på at det er skikkelig vanskelig å elske deg rundt deg nå, som single, så kommer du nok til å kjenne at det er enda verre i ekteskapet. Selv om ekteskapet er en kjempeflott greie for Gud, det er mye glede der, utrolig mye godt i ekteskapet, så vil det komme utfordringer uansett hvor bra ekteskapet ditt er. Og da trenger en å vokse i kjærligheten, trenger å elske ubetinget. Da lever en tett på andre, og da trenger en selv å tilgi, og trenger også tilgivelse for det andre. Og til oss som er gifte, så vil jeg også si at kanskje noe av det viktigste en kan gjøre, uansett hvor en er i ekteskapet, om det en føler at ting går bra, eller en føler at ting går dårlig, noe av det viktigste, tror jeg, det er da å snakke sammen. Snakke sammen om hvordan en virkelig, virkelig har det. At ekteskapet ikke blir et offer for dårlig kommunikasjon, at en ikke forstår seg på hverandre, at en ikke elsker den andre utenfor den andre sine behov. Så det er min oppfordring til dere som er gift. Snakk sammen om hvordan en elsker hverandre, hvordan en også oppfatter kjærlighet innad i ekteskapet. Hvordan en kan elske hverandre på en enda bedre måte. Og snakk sammen om tilgivelsen. Snakk sammen om en tilgir hverandre, sånn som vi burde, eller lar en ting få utvikle seg, sånn at det blir surt, og at en aldri får være åpne med hverandre og tilgir. Yes, skal vi be til slutt. Kjære far, jeg takker deg for at du har tilgitt oss. Takk for din store kjærlighet for oss, Herre. At du ga oss virkelig det vi trengte. Vi trengte en frelser som kunne dø på korset for våre synder. Takk for at det er blitt gjort, at Jesus tatt vår straff, med dem vi går fri, vi kan ha en ren samvittighet og leve med frimodig liv her og nå. Takk deg for det, la det være en realitet i vår liv, og la det også få preget våre ekteskap til oss som er gift her i menigheten. Velsign vår ekteskap, Herre, og ber om at vi må bli preget av den samme kjærligheten som du har vist mot oss. En kjærlighet som møter våre behov, så at vi også kan møte for andres behov, at vi kan tenke på hva den andre virkelig trenger, og at den kan vise kjærlighet på en sånn måte som det andre oppfatter det som kjærlighet. Hjelp oss til å leve en åpenhet sammen i ekteskapene, at den kan forstå seg på for andre, at den kan leve sammen i forstand. Og du hjelper oss også med som gifte til å virkelig vise ubetinget kjærlighet til for andre i ekteskapene. At vi ikke går rundt som noen som har store krav og forventninger hele tiden, og så blir vi sinte, skuffet og frustrert når det andre ikke møter våre krav. Men at vi heller kan gjerne senke ned forventningene av og til, men heller fokusere på å elske den andre, uavhengig av hva den andre gjør, og tilgi ikke minst når den andre har syndet, når den andre har falt. Hjelp oss til å tilgi, og hjelp oss til å og søke tilgivelse for den andre også, og omvende oss når vi selv faller her. Hvis vi forblir det, hvis vi forblir tilgivelsen i nåden, så er det egentlig ingenting som kan ødelegge ekteskapene. Hjelp oss til å forbli det, en åpenhet innen de ekteskapene, og en åpenhet opp til deg også, der vi lever i samfunn med deg. Jeg ber deg også for deg som nå ikke er gift, men som gjerne ser frem til deg,
Og du bare gjør det sånn at du gir en god ektefelle til hver enkelt som er singles, sånn som du ser de trenger det, for alle som er kalt til å bli giftere. Må det skje i din tid, sånn som du ser best. Og hjelp hver enkelt som er singel til å være tålmodig og til å bare vokse i en hellighet og en kjærlighet. Vær med. Til å forberede seg godt til det ekteskapet som ligger framfor. Herre, takker deg for den gaven ekteskapet er. Må du beskytte ekteskapene her i menigheten og ellers i landet, spesielt blant oss kristne. Jeg ber om at ekteskapene må blomstre, sånn at også verden kan se at en stor forskjell på ekteskapene, de som er dine barn og de som er ute i verden. Herre. Du kan se en hellighet og en stor gudelig kjærlighet innen de kristne ekteskap. Beskytt oss alle fra den vonde, Herre, fra synd som kan ødelegge ekteskap og som alltid ødelegger. Ber deg for møte videre. Fellesskapet hjelper oss til å leve i åpen fellesskap med hverandre her også, som menighet, som kristne, og til å ta imot hverandre på en god måte. I ditt navn. Amen.